Jeg heter Maren, og jeg jobber som sykepleierstudent på Frøya sykehjem. En vanlig arbeidsdag her, det går jo i stell, og det er rundt matsituasjoner. Hjelp brukerne våre med det de trenger hjelp til, for at de skal komme seg gjennom hverdagen på best mulig måte. Og så jobber vi jo mye med livsglede, og det er forskjellige aktiviteter, og vi gjør bake og finne på forskjellige og spille spill. Og det er jo kanskje noe av det jeg synes er det beste da, med arbeidshverdagen, det er at vi har muligheten til å finne på sånne ting. Det er jo ingen dag som er lik. Det er forskjellige ting på agendaen hver dag, og så kan det skje ting som ikke er planlagt da. Og da må vi jo bare være løsningsorientert og arbeide utifra det. Ellers så fokuserer vi jo på å se hvert enkelt menneske. Hva passer for den brukeren? Hva kan vi gjøre for at den brukeren skal ha det best mulig? Det jeg liker best med jobben min, det er jo det å ha muligheten til å hjelpe folk. Det er utrolig givende. Det er veldig fint å ha muligheten til å påvirke hverdagen til dem som trenger hjelp. Og det får så gode relasjoner med brukerne. Og de er utrolig takknemlige for de hjelpene de får. Det er et godt miljø her.